Å, hei, jeg så deg ikke. Mitt navn er Rinsi, noe til å si. Men du kan kalle meg To, da. Er du en sånn som hjelper å legge fra deg flasker overalt? Det kan være dritig! Round 1. Olsen. Soda can. Fight! Har du ikke? Perfekt! Punch out, Jolte! No!